luften, Kroksleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk skit og glore. God fredag. Fredagen skal vi få det rett I dag også. 19. november. Det herrens år 2020. Igjen. Ny dag, nye muligheter. Vi, som mange har fått med seg, så vi jo på gang til å selge litt mat og litt alkoholfri drikke. Så det her har vi jo noe av det vi kommer til å selge. Det vanlig diverse klassiske varme kafferetter. Iskaffe I forskjellige variasjoner. Mange, eller sånne smoothies blir det. Italien sodas og så videre og så videre. Blir også ja, lemon tea, thai tea, matcha green tea. Jeg har ikke peiling på noe av dette her omtrent. Frappevarianter. Og utvidet litt på type te vi har. Menyen blir stort sett som før, med pølser, både brød og lompe, lomper fra godeste Gromheten på Taste of Norway. Potetmos har vi lagd selv, som tidligere. Kjøttsuppe på plass igjen. Kjøttboller på plass igjen. Buffalo wings har vi. Og fire varianter baguetter. Kommer kanskje litt mer. Vi også jobber med en ny... Hva heter det for noe? Frokostmeny. Det blir veldig enkelt, men det mulig å komme innom og få seg en frokost på dagen eller formiddagen. Som regel så våkner jo ikke folk så tidlig. Skal vi se her. I barn ser det sånn ut. Se der, ja. Begynner de å komme på jobb også. Rett har vel vært der siden 6. Ute I gata ser det, der snur kamera akkurat, så sånn ser det ut der. Ikke så mye liv, men Bataille I ferd med å våkne opp. Så skal vi til nyhetene, og det 6855 nye covid-tilfeller. 51 dødsfall. Ja. Det ganske stabilt dette her. Ligger på mellom 6 og 7000 tilfeller. Så videre I nyhetene. Nytt poengsystem for å få tryggere kjøring. De burde kanskje ha begynt I en annen ende med hjelmpåbud og sånne ting. Du ser folk med munnbind, men ikke med hjelm. Også kanskje på kjøreopplæring. Jeg tror ikke det hjelper med prikkesystem her, men det er noe så. Det føler litt at de begynner feil ende. Skal vi se. Når det kom noen planer om å lage en ny park for den avdøde kongen, så blir vel en sånn minnepark til ære for han. Været kaldt nordover og isolert mye regn deler av sør. Det normalt for tida, spesielt kaldt I nord. Regnet har gitt seg ganske mye, men det fortsatt litt. Så det da... Ja, Pattaya mer, sier en som skal slå ned på da problemet speedboat, prissamarbeid og sånne ting. Det har vel prøvd på I x antall år, så lenge jeg har vært der, og også det der med vannskuterskam og sånne ting. Det, uten at de har kommet noe lenger med det, føler jeg. Det muligens litt mindre, men det ikke mye. Ellers, på T-mail, skal prøve å hjelpe hjemløse I stedet for å arrestere dem. Det tok jo tid da. Nå jager de dem ut av byen opp I Naklo, opp I sidegatene, litt utenfor.
Litt trist, men det er et merkelig måte å gjøre det på. Men vi får se hvordan det går. Skal vi se. Bare Pattaya Barreire krever at eller ønsker at det skal bli alkoholsalg. Ser ikke noe lysning, men vi får håpe at det snur. Det går masse rykter alltid fra 1. desember og fram til datoen de har sagt 16. januar, eller hva søren det var for noe. Vi får bare ta det som det kommer. Det serveres over en lav sko. Vi kan ikke gjøre det, dessverre. Det er et merkelig system eller greie. I dag er det Loic Ratong. Happy Loic Ratong fra oss i barn og alle sammen. Til alle sammen, mener jeg. Sånn er det. Det blir vel ikke rare feiringer, men noe blir det sikkert. Det er vel noen vannskuter-greier på Jomtien. Noen musikker er det vel ikke i helgen. Skal vi se. Itaker, Ole Petter, har du problem med PC? Har du... Trenger du norsk TV? Kontakt Itaker og Ole Petter, som ligger ute på Jomtien. Fredag 24. stenger han tidlig, for da skal han på fotballkamp, tror jeg, og drikke minst en øl. Kontakt Ole Petter, Ole Petter Skywalker på Facebook. Få hjelp til PC og norsk TV. Han er helt rå på reparasjon og sånne ting. Han har også salget nye og brukte PC. Taste of Norway. Han godeste Jostein tror jeg er sent ut i dag, hvis ikke jeg kan kjøre en oppdatering og se her. Taco Fredag, fredagen, det er i hvert fall noen del i avdelingen her. Jostein, nummeret så begynner å stå opp tidligere. Det er i hvert fall Taste of Norway, Gromheten, Taco Fredag. Det var det vi hadde. Husk å abonner hvis du vil det, og så videre. Lik og... Ja, Gud vet hva det ikke heter. Husk, straks tilbake med unyttige nyheter, og husk, ikke føl deg krenka. Det gjør ikke vi. Straks tilbake med litt unyttig, ikke så mye i dag, men litt. Tilbake med unyttige nyheter, og husk, ikke føl deg krenka, abonner hvis du vil det. Dette er mest for moro, så ikke ta dette høytidlig. Atle fra Dokka, formann på Felleskjøpet og i lokale traktorforeninger, leverer mye som vanlig. Otto synes jeg har vært litt slakk selv om han leverte noe sist. Det er vel mye å gjøre opp i Odalen. Men vi kjører på med, skal vi se om jeg finner et bilde her også, kanskje. Så begynner vi. Det har nesten gått smertefritt i dag, men helt kan vi kjøre. Hva skjedde nå? Det ble syltet med stor. Hæ? Skal vi se. Ja, det var jo bra. Det gikk ikke så veldig smertefritt, da. Men det er så. Vi kjører på med... Skal vi se her? Der, ja. Og vi skal til... TCMN forteller om bekymringsmelding. Hvem er det? Tidligere blogger Therese Nilsen med sin datter på armen. Nilsen er åpen om at ikke er bare lett å bli mor. Det er jo helt fantastisk. Får en side i VG, da. Det skal litt til det. Eller det skal vel ikke så mye til lenger. Skal vi se her. Og vi skal til Kim Kardashian, som stod bak evakueringen av afghanske fotballspillere. 30 afghanske fotballspillere og deres familie landet torsdag i London.
Og det var det Kim Kardashian som stod bak. Helt fantastisk, synes jeg. Mer unyttig. Og Jenny Sofie og Tarjei Svalastog avslører fremtidsplaner. Ja. Og det kan jo bli spennende for dette fantastiske, superkjente paret, som jeg ikke vet hva er kjent for, men det, for ganske nøyaktig år siden ble det kjent. Åh, hun er en influencer hun også, ja. Og proffdanser, ja. Helt fantastisk. Dette er jo, dette hadde vi jo ikke klart oss uten. Så til Las Vegas. Der vi får greie på at det er skrekkoppdagelse i et hus. Hjemløse skal ha begravd en kvinnes tatt kropp og tatt over hjemmet i Las Vegas. Hjemmet hennes i Las Vegas. Jeg vet ikke om det er viktig for norske avislesere å få med seg, men tydeligvis mener Dagbladet det. Og så skal vi til, hva er dette for noe? Da vi styrte internett, viste seg offentlig for første gang. Hva er dette for noe? Influencer og kjendiser flokker seg rundt premieren til Linnea Myhres nye tv-serie. Hva er det tv-serien da? Oi, det var denne. Da vi styrte internett. Helt fantastisk, totalt uinteressant. Kjære meg, altså. Barn i tørketrommel, ja. Det skal jeg litt til. Dette har vel ikke noe på unyttige nyheter, kanskje? Kanskje skulle barnehagesjefen hatt vær etter at hun unnlot å fortelle jentas foreldre om hendelsen? Jeg klarer han ikke å se at det er et barn inni en tørketrommel? Det skal jeg litt til, da. Men halvveis nyttig i unyttige nyheter. Og så, Tone Damli er litt lei akkurat nå. Hun vet jeg faktisk hvem er. Tone Damli og samboeren har omsider fått flyttet inn i nytt hus. Det er veldig greit at vi fikk greie på det, så vi ikke kommer til et hus som ikke er flyttet inn. Det var det vi hadde. Jeg vet ikke hva som skjedde med denne her, men tydeligvis at ja, vi trenger jo ikke å, ja, vi får gjøre litt sånn da. Så. Ja, ja, ja. Det skar seg litt. Men det er jo fredagen, så vi begynner helgen pent. Jeg får justere dette her senere. Vi kan fjerne den også. Lyden er tilbake der. Nei, nå surrer jeg fart igjen. Sånn, der ser vi bedre ut. Husk å abonner hvis du vil det. Det er fredagen og helg. Vi skal prøve å åpne, få litt mat og drikke. Muligens livesending i morgen. Skal se hva jeg orker. Det har vært litt hektisk noen dager. Det er masse ting jeg skulle ha gjort som jeg ikke har fått rekt. Så det, jeg har jo kun hatt 8 måneder på meg. Så tida strekker ikke til. Ha en god helg. Jeg håper vi kjører en livesending i morgen. Hei så lenge.